Jeg sitter her med tre elever fra Solborg Folkehøgskole i Stavanger. Tre elever som representerer tre forskjellige vinklinger på det som er temaet vårt i dag. Bærekraft, demokrati og folkehøgskolepedagogikk. Og dere kan introdusere dere selv. Si hva dere heter, hvor dere kommer fra og hvilken linje dere har gått på. Ja, mitt navn er Adrian Nygaard. Jeg bor i Rissa, som er et tettsted utenfor Trondheim. Og jeg gikk da på linja Global, som egentlig er en linje som kombinerer kultur og sport, hovedsakelig da fotball. Ja, jeg heter Johanna, og jeg er fra Lillehammer, og jeg gikk på linjen scene, Rampelys scene, og vi drev med teater og hadde ulike oppsetninger for barn. Jeg har også drevet med yoga og mindfulness. Jeg heter Guro Dregli, kommer fra Florø, en liten by på kysten, og jeg gikk på linja Global Village Connect på Solborg. Da har jeg et spørsmål til dere. Hva legger dere i ordet bærekraft? Det jeg legger i bærekraft, da tenker jeg jo hovedsakelig da på bærekraftig utvikling, og det er at det er å utvikle verden til et bedre sted for alle mennesker som lever nå, uten å ødelegge for dem som da kommer etter oss. Ja, jeg er enig med Adrian. Jeg tenker på hvordan vi kan gjøre det best mulig nå, og også gjøre det bedre for de som kommer etter oss. At vi skal opprettholde naturen og sånn jorden er nå da. Jeg er veldig enig i det de sier, men de punktene der går veldig på bærekraftig utvikling. Men det som ligger i selve begrepet bærekraft, det er jo alt fra økonomi, livsstil. Jeg vet ikke, det er et veldig stort begrep som jeg kanskje tenker at det blir for masse brukt i feil sammenheng av og til, at det ligger så masse rart i det. Kan du fortelle litt om hvordan dere jobber praktisk med bærekraftproblematikk på linja di? Vi hadde en del gruppearbeid der vi, hva jeg skal kalle det da, litt selvstudie, vi la oss opp på det. Og så hadde vi små presentasjoner for å informere hverandre. Vi har hatt besøk på skolen og fått informasjon, gode foredrag. Hadde dere mye praksis? Vi var jo ute i praksisarbeid. Innenfor forskjellige bedrifter, sånn som innvandrersenter og gamleheimer, for å jobbe med folk og lære de å kjenne. Tenker du at det er bærekraft? I mine øyne så blir det litt det. For jeg tenker at bærekraft går litt på dette å akseptere. For det ligger en sosial del i bærekraft også. Jeg tror mitt møte med bærekraft var mest i fellestimene med hele skolen, hvor vi hadde blant annet foredragsholdere som kom og snakket om utviklingsland, men også hvordan man kan kjøpe klær, eller hvordan klærprodusenter er dårlige, og hvor vi snakket om miljø, og hvor vi hadde sånn klimauke eller klimamåned. Altså det på en måte denne fellesundervisningen på skolen da, som ble mitt største møte med bærekraft. Vi hadde blant annet et tema som vi kalte Hele Solborg snakker. Hvordan var det? Jeg synes at det var et veldig bra konsept, ettersom at alle fikk lov til å være med og delta i en debatt, og det er ikke alle som har vært med i debatt tidligere, og jeg tror flere har sittet og sett på, eller har kunnet melde seg ut, men når hele Solborg snakker, så kan alle være med og delta, alle får en stemme, og så blir flere presset til å delta også. Da er det litt vanskeligere å bare sitte på utsiden og se på. Og dette kan jo da videre føre til at flere får et engasjement da, eller interesse for noe som de kanskje ikke har tenkt over før. Kan du fortelle rett praktisk hvordan det foregikk? Det fungerte på den måten at vi var 2 og 2 som ble satt sammen i par, og så skulle vi snakke eller diskutere om ulike temaer da, hvor den ene var for og den andre var mot, og da kunne det hende at man måtte sette seg inn i den ene meningen som man kanskje ikke hadde selv, men det er jo med på å bidra og se inn i andres synspunkter. Og så hadde vi noen ulike greier hvor vi delte oss inn i større grupper og diskuterte ting, eller en periode hvor vi delte oss inn i gutter og jenter, og at vi skulle da skrive ned hva vi jenter syntes om guttene, hva guttene syntes om jentene, og så skulle vi på en måte avsløre dette til hverandre da. Så da fikk vi også sett hverandres synspunkter på ting.
Guro, kan du si litt mer om hvordan dere jobbet på linja di? Det skulle jo være en solidaritetslinje. Kan du si litt om utgangspunktet ditt? Hva kunne du på forhånd, og hva sitter du igjen med nå? Da jeg søkte solidaritetslinje, så hadde jeg lite å gå på fra før. Kunne ikke så masse. Jeg kommer fra en liten plass, og her er ikke det er ikke så viktig her jeg kommer fra. Så ønsket jeg å lære litt mer. Og det som møtte meg da, det var jo overraskende interessant. Litt av å få møte mennesker fra andre deler av verden i praksis, på innvandrersenter i Stavanger. Det å få møte på eldre mennesker, på gamle heimer. Det å møte mennesker som er engasjert i det her og jobber med det. Som deler sitt engasjement, da det er vanskelig å forklare. Det vekker et engasjement da. De blir liksom interessert i å finne ut mer, hvordan kan jeg gjøre det her? Hvordan kan jeg sette mine fottrykk? Hvordan kan jeg hjelpe til å gjøre det bedre? Vi snakker jo mye om livslang læring i folkehøyskolen. Føler dere at dere sitter igjen med noe nå som dere kan, eller vil ta med dere videre i livet? Jeg sitter jo veldig mye igjen med de inntrykkene vi fikk på den turen, da. For det var veldig sterkt å se hvordan de i Zambia egentlig så på livet da, i forhold til hvordan vi gjør det. Hvor takknemlige de var for alt de hadde og sånn, kontra hva vi er i Norge da. Det vi ser på som søppel her var liksom gullgruva deres nedi der. Så det var veldig lærerikt. For min del så tror jeg det jeg kommer til å ta med meg videre i livet kanskje de ulike temaene vi hadde i disse her ulike settingene da, som bærekraft i mote, men også i økonomi. Vi hadde jo veldig mye om budsjett og hvordan vi kan gjøre studentlivet vårt videre, og litt mer om fattigdom i verden, og om de landene som har gått gjennom veldig mye, og som fortsatt ikke står på beina. Jeg tror kanskje at jeg sitter igjen med den følelsen av at jeg har kanskje lyst til å gjøre litt mer, da, og at jeg har lyst til å bidra litt mer enn å bare huske å skru av og på lyset når jeg går ut av et rom og bruker litt kaldere vann i dusjen. Selv om det også hjelper. Jeg tror det jeg sitter igjen med, det er at jeg har fått et veldig vidt syn på verden, og hvordan den fungerer. Og hvordan vi mennesker behandler den på ulike deler av kloden vår da. Og dette å tenke på at selv om ikke ting nødvendigvis er på nyhetene, så skjer det for de om. Og det å tenke på at det skjer så masse overalt som vi ikke får med oss. Gjøres ting på en annerledes måte i folkehøyskolen enn i offentlig skole? Har dere møtt ting på en ny måte? Men det jeg synes er veldig fint måten det gjøres på folkehøyskolen kontra på videregående. Fordi på folkehøyskolen så det liksom ikke gitt at det skal være et riktig svar. Der det bare at vi reflekterer sammen, og alle har sine egne meninger, og vi får forskjellig syn på det. Men på videregående så det kanskje litt mer sånn at nei, nå det her som riktig, det det du må skrive på prøven, liksom. Og det lettere å få med de andre i debatten rundt det, at det alle blir med på en måte og har en mening om tema. At det ikke noen som skulker unna på noe. Et tema vi ikke har snakket om, det som de kommer til å ha i den nye fagfornyelsen i offentlig skole, det det som handler om helse og livsmot. Og det har vi jo hatt, livsmestring mener jeg, og det har vi jo hatt en god del av på Solborg. Hva kan de som skal jobbe med fagfornyelsen i for eksempel videregående skole lære av det vi har gjort? Jeg tror det som greit med folkehøyskolemetodikken, det på en måte det at elevene får mulighet til å fokusere mer på innholdet, enn det å strekke seg etter tall og prestere for andre sin del. At en får muligheten til å plukke og velge tema selv og engasjere seg fordi en har lyst, og ikke fordi en må. Det andre ting dere tenker at offentlig skole kan lære av folkehøyskolen? Jeg tror at offentlig skole kan
lytte mer på elevene sine. Det ofte at de bare går etter en plan, og så det dette her vi må ha en undervisningstime om da. Det hadde vi i hvert fall i første klasse på min skole, at helsesøster var innom og snakket om psykisk helse i 1 time. Og for det første så det alt for lite å snakke om psykisk helse, for det jo et vidt aspekt, og det veldig mye annet man må snakke om innenfor det. Men også det å ta seg tid til å ha samtaler med elevene da, og kanskje i en sånn time hvor man skal snakke om disse tingene, at man kanskje begynner med å ha en samtale og en dialog med elevene, og jobbe med at de også skal bli engasjerte i saken. Det litt for lite fokus på det på skolen, fordi at skal vi se nå. Jeg ganske enig med det Johanna sa, da, for jeg føler det blir litt for lite fokus på det på videregående. Det går veldig på overflaten, sånn som med det med psykisk helse for eksempel, da. Det virker som at, ja, nå har vi undervisning i det fordi vi må være innom tema, men det såpass lite at det blir så generelt at det egentlig noe veldig mange vet fra før, da, så det egentlig ikke så mange som får så mye ut av det, som jeg tror det hadde vært hvis de hadde gått litt mer i dybden. Men du føler det at det går mer i dybden i folkehøgskolen? Ja, man får det jo litt på en annen måte, da. Sånn som med livsmestring for eksempel, så bor man jo alene, eller i hvert fall vekk fra foreldre og sånn. Så det jo mer i praksis der da, at man ser litt hvordan det å klare seg selv i verden. Og så må man ta de problemene som kommer etter hvert. Men hvis vi skal ta med oss noe da, la oss si at det beste av koronapedagogikken, for å kalle den det, hva det? Nei, i mine øyne så ble det feil å ta folkehøgskolen på digitalt, men jeg tror også at måten i hvert fall klassen min gjorde det på. Vi fikk veldig relevante oppgaver til litt med solidaritet og bærekraft. Og da får jo en muligheten til å lese seg litt opp på det selv og sparke i gang sitt eget initiativ. Og kanskje lage seg en liten livsstil ut av det. Du fikk liksom muligheten til å gjøre det på egen hånd. Selv om det kjentes feil, så var jo det en mulighet det også, hvis en gjorde det om til det. Og det fungerte? Personlig så har jo jeg lagt om masse ting i hverdagen min nå, som jeg ikke har gjort før. Har du eksempel på det? Jeg har jo for eksempel sluttet å kjøpe klær. Jeg har blitt mer obs på hva jeg kjøper inn av mat. Sluttet å bruke plastikk. Så det sånne småting som jeg har lest meg opp på, som andre mennesker har gjort før meg, som jeg da bruker som inspirasjon, og så prøver jeg å gjøre det best ut av det selv. Og det har jeg på en måte hatt tid til å gjøre nå i koronatider da, som en del av undervisningen. Det jo litt det som jeg var inne på med den friheten egentlig da, å få velge selv, sånn at du får dine interessefelt. Det det som ga meg mest i hvert fall. Mitt interessefelt på denne folkehøgskolen var jo å skulle stå på scenen og være sosial og formidle. Det var litt vanskelig å skulle formidle, men det endte jo opp med at vi lagde en slags forestilling på en film, og det var jo veldig gøy. Sosialt sett, jeg tror jo man trenger, for å kunne få det bare bærekraftig her i verden, da, så må man jo kanskje ha den her sosiale, å være i en kultur, og man må ha liksom andre mennesker. Så det jo kjempefint at man kan gjøre ting over teknologi, og vi har jo absolutt åpnet øynene for at mange møter hvor man flyr verden rundt kan gjøres via internettet. Men litt sosialt på arbeidsplassen og skole også viktig. Man kan altså drive og reise via internettet, sier du? Ja. Det høres jo ganske bærekraftig ut. Det det jo. Men det dere har sagt nå, det som jeg hører, at frihet og muligheten til å velge selv og ha litt tid, noe av det som unikt med folkehøgskolen, om det i koronapedagogikken, eller om det på skolen på vanlige dager. Og at den friheten og den muligheten til å jobbe selvstendig bedre i folkehøgskolen enn den i offentlig skole.